Det er klint her, altså, Thorsen. Han søler hjemme hos meg, hans navn Morten Ram. Han blir snart ut av for en nasty body slam. Mange timer har jeg vasket sofa, gulv og karm. Og nå hadde spøtten gått varm, motherfucker! Yo, Odda, du hjemme hos en råner? Du hjemme hos en råner? Så sett i helvete og bruk en bordskåner! For gjør du ikke det, så bruker du bordet mitt som hore. Og det noe du kommer til å angre på at du gjorde. Det akkurat sånne ting som får meg til å klikke. Kanskje jeg skal bruke deg som ølbrikke? Nå har begge to sølt, men dere har jævlig flaks. For jeg har nettopp kjøpt en ny flaske med Ajax. For jeg Henrik Todesen. Jeg Henrik Todesen. Kan du alltid ha det i kredit? Jeg Henrik Todesen, motherfucker. Og ikke kom inn her, du må henge fra jakka. Har du tenkt å trå på parkett med stilett? Hvis dette en vits, det faen ikke fett. Ta de av deg nå og sett de på skoplassen. Ellers går du hjem med grønne pumps i rassen. Alt som står i kjøleskapet lar du stå i fred. Men jeg har ryddet plass til øl i hylle nummer tre. Det bare høye heler som har av på pokker. Resten trenger bare å ta på blå plassokker. Lime på en kjøttfjøl. Ditt jævla fellesfjøl. Nå kommer drinken til å smake biff. Og jeg må skure dritten ekstra med gif. Dessuten skal den opptrekkeren i skuffen her. Den ikke en dritt å gjøre bort på benken der. Ei for faen jævla dynge, du burde vært denga. Ser du ikke at jeg akkurat har redd opp senga? Uryddige folk får meg til å se rødt. Typisk meg og en opp med roteslapp. Det Henrik Todesen. Jeg Henrik Todesen. Jeg Henrik Todesen, motherfucker! Jeg Henrik Todesen! Aldri glem det!